Læreplanen framhever at naturfag er et praktisk og utforskende fag. Det har vi jobbet for å synliggjøre i vårt flunkende nye verk til mellomtrinnet. Vi ønsker å pirre din og elevenes nysgjerrighet med gode bilder, lekne tegninger og artige tekster. Vi tror og håper at det inspirerer til både lek og læring. Bli med på en rundtur i vårt feiende flotte læreverk. Verket består av én grunnbok per trinn, i trykt og digital versjon. Det kommer også en trykt læreveiledning til hvert trinn. Det kommer vi tilbake til. Digital form betyr brettboka, som dere sikkert kjenner til, og Unibok. Uniboka er en litt annen type digital bok enn brettboka, der brettboka viser oppslagene nøyaktig slik de ser ut i grunnboka, som dere ser til venstre, er Uniboka responsiv, slik at tekst og bilder tilpasser seg den plattformen boka leses på. Det være seg PC, laptop, nettbrett eller telefon, som dere ser til høyre. Tydelig sidemarkering gjør det likevel enkelt å navigere mellom Unibok og trykt bok parallelt, vist her ved rød innsirkling. Men tilbake til grunnbøkene og grunntankene bak disse. Vi ønsker å vekke undring, nysgjerrighet og engasjement for naturfag, og da har vi ulike virkemidler. Et av virkemidlene er tekst. I naturfag er det mange vanskelige ord, og læreplanen på mellomtrinnet er ganske heavy, må jeg si. Den inneholder omfattende og til dels vanskelige temaer. Vi har prøvd å begrense fagterminologien til det elevene må lære for å få grep om teorien. Vi er også bevisst på å ikke bruke vanskelige ord og lange setninger for å forklare vanskelige fagtermer. Språket i bøkene er naturlig og ledig, og vi bruker eksempler fra elevenes liv og hverdag for å forklare teorien. Et annet virkemiddel er illustrasjoner. Alle tegningene er tegnet av én illustratør. Dette gir verket et helhetlig og gjennomført preg, men likevel rikt. Til venstre ser dere jordkloden. Den er gjennomgående tegnet slik. Der det er snakk om for eksempel dag og natt, årstider, tidevann, månefaser, formørkelser eller romteleskoper. Dette gjør at elevene blir kjent med denne måten å framstille jordkloden på første gang de ser den, og så kjenner de den igjen når de møter den i en litt annen setting. Andre tilsvarende eksempler er anatomiske tegninger og molekyler. Vi viser våre valgte modeller, og så kan du som lærer vise variasjon ved hjelp av andre modeller. Fotografiene er store og relevante, gjerne med litt humor som her. Dette viser tenna til en planteeter. Og her til venstre illustrerer fotografiet denne teksten. Vannmolekylene er bitte små. I bare én dråpe vann er det flere hundre trillioner av dem. Og til høyre er det en kjøtteter som ikke akkurat trenger å løpe for å jakte. Design er også et virkemiddel. Vi har ikke veldig teksttunge oppslag, men har et luftig, fargerikt og lekent uttrykk. Linjebredde, font, fontstørrelse og farger er valgt med tanke på at det skal være lett å lese for alle. Så la oss gå litt mer konkret inn i bøkene. I starten av hvert kapittel møter elevene en stor, detaljrik tegning som dere kan bruke tid på sammen. Dette og de to neste oppslagene er hentet fra kapittel 2 i Naturfag 5, Systemer i naturen. Hva gjenkjenner elevene på tegningen? Hva tenker de kapitlet skal handle om? Her er det masse å snakke om. Under kapitteltittelen står det en ingress, som er en teaser til det kapitlet handler om. Og her står det. Det finnes millioner av arter på planeten vår. Vi vet om mange av dem,
men de fleste har vi ikke oppdaget ennå. For å få oversikt over alle disse artene trenger vi et system. Det skal du lære om nå. Kort og konsist, men samtidig litt pirrende. Her forklarer vi den systematiske inndelingen i art, slekt og familie. Vi har bevisst valgt arter som ligner på hverandre, så vi kan følge dem i alle de tre grupperingene. Vi velger å lære elevene om dyr og planter og hvordan de grupperes på femte trinn. Dette gir dem et godt grunnlag før de skal lære om emner som samspill, næringskjeder, næringsnett og biologisk mangfold på de neste trinnene. Jeg nevnte språk tidligere. Nederst på den høyre siden ser dere at det står ord å forstå. Dette er korte forklaringer til fagordene i teksten. Fagordene forklares i teksten også, men det er greit med en egen oversikt. Alle ordforklaringene står samlet i en alfabetisk liste bakerst i boka. Øverst på den venstre siden ser dere ord å snakke om. Dette er ord som brukes, men som ikke forklares i teksten, og som det er greit å kartlegge om elevene kjenner til. Øverst på den høyre siden står det to oppgaver. Du vil finne en del slike underveisoppgaver i alle kapitlene. Akkurat her skal elevene studere bildene og finne likheter og ulikheter mellom artene. De skal også resonnere seg fram til at hest og esel ikke er samme art, noe som fordrer at de har lest og skjønt hva en art er. Fra gruppering i art, slekt og familie går vi over til å se at de tre artene på forrige oppslag også er pattedyr. Nå og videre utover i kapitlet beskriver vi flere ulike grupper dyr og planter. Og vi avrunder kapitlet med hvordan elevene kan bruke naturen gjennom lek og utforsking. På dette oppslaget ser du lekende, men informative fotografier. Her vises det tydelig patter, som jo er et sentralt begrep når man skal lære om pattedyr, og type tenner hos rovdyr og planteetere i en morsom setting. Her er det et oppslag om en helt annen dyregruppe, nemlig insektene. Det er nærmest pepret med insekter dere kan snakke om, og navnene på de konkrete insektene vil stå i lærerveiledningen. Så den kan det være greit å ha i bakhånd. I bolkene om pattedyr, fugler, fisker, insekter, blomster, trær, sopp og annet i boka, henviser vi til Naturviki i skolen fra Cappelen Dam. Naturviki er et digitalt bibliotek som inneholder foto, kjennetegn og faktainformasjon om over 500 dyre- og plantearter i norsk natur. Når det står samme type informasjon i samme rekkefølge for alle artene, blir det enkelt å sammenligne dem. Dere finner også informasjon om artenes systematiske tilhørighet. Naturviki er en kvalitetssikret kilde til fordypning i systematikk og artslære. Det er veldig greit å ha én felles kilde og ikke måtte lete rundt ulike steder på nettet. På sjette trinn kommer det et kapittel som blant annet handler om økosystemer, næringskjeder og næringsnett. Vi har kalt kapitlet «Spill i naturen» for å relatere stoffet til noe elevene er kjent med. Alle spiller eller har spilt ulike spill. Her er det et ludobrett som fanger interessen. I naturen, som i spill, er det både konkurranse med vinnere og tapere, unnamanøvre og lagspill. Nå er det flott at elevene kjenner til ulike dyre- og plantegrupper fra femte trinn. I naturfag 6 møter de igjen flere av dem, nå plassert i en større sammenheng. Noe er illustrert litt lekent, før det presenteres ryddige næringskjeder. Og de dyrene som vises her, de inngår også i næringsnettene utover i boka.